Shit, hvordan gjorde man det her igjen? Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Det der er så rart å si, for jeg har ikke filmet video på nærmere en måned. Hvilken bedre måte er det ikke å ønske meg og dere velkommen til et helt nytt år, til en helt ny start, helt nytt alt egentlig, med en forsvinningsfredag. Eneste grunn til at jeg laster opp den videoen her på en lørdag er rett og slett fordi at uka har vært maks hektisk. Vi hadde publisering av vår første podcast-episode nå på torsdag, jeg og Victoria. Joakim sier da, det var da jeg skjønte at vi kom til å bli gode venner. Og jeg klarer liksom ikke å si noe annet enn, ja du så det ja. Og hvis du vil høre den fulle episoden, så kommer jeg til linketiden i infoboksen. I dagens video så skal jeg ta for meg en sak som er sinnssykt komplisert, stor, forvirrende, frustrerende og alt på samme tid. Dette er en sak jeg fant ut av i november at i det hele tatt eksisterte. Du kommer ikke til å ville gå glipp av noen ting innenfor denne saken. Husk å skrive dine teorier, det er noe av det beste jeg vet å lese i kommentarfeltet når dere skriver litt lengre kommentarer og sånn. Elsker det. Jeg har samlet sammen så mye informasjon jeg overhodet klarer i den saken her uten at videoen skal bli en time lang, så jeg tenker at vi bare hopper rett inn i det. Dinette and Jeanette Millbrook er et tvillingpar som ble født 2. april 1974, som gjør at de hadde blitt 46 i år. Den 18. mars 1990 så forsvant disse tvillingene sporløst da de var 15 år gamle begge to, og måten politiet har håndtert den saken på her er bare helt sinnssykt frustrerende. Millbrook-saken er faktisk den eneste forsvinningssaken av tvillinger i USA, som fremdeles står som uløst. I de første rapportene fra den saken her, så ble det skrevet utrolig mange skrivefeil, blant annet det ene mellomnavnet til en av tvillingene. Og dessverre så ble det ikke rettet opp heller, så disse skrivefeilene har man faktisk funnet i nyere rapporter også. Som nevnt tidligere, så var Danette og Jeanette Millbrook da 15 år gamle, og de var freshman-elever ved Lucy Laney High School. Mary Louise Sturgis er moren til tvillingene, og til sammen hadde tvillingene 8 søsken. Hvor sykt er ikke det? Familien var bosatt i Augusta, Georgia i USA, som skulle vise seg etter hvert å bli en by preget av en ekstrem sorg over en så sinnssykt stor forsvinning. En av tvillingenes yngre søsken, nemlig Shantae Sturgis, er da 3 år yngre enn tvillingene, og hun er den søskenen som kanskje har hatt mest involvering i saken, og hun har faktisk også blitt mistolket til å være en av tvillingene, rett og slett fordi på den tiden da de var yngre så lignet de veldig. Den 18. mars 1990, det var en søndag, og tvillingene var med familien sin i den helt nye leiligheten deres i sentrum av Augusta. Så de hadde nylig flyttet, men jentene gikk jo på skole, så de hadde planer om å fullføre skoleåret sitt på den skolen de fremdeles da gikk på, eller den de allerede gikk på. Men det er allerede her vi støter på et problem. Skolebussen jentene pleide å ta, den gikk dessverre ikke forbi det leilighetskomplekset de nå bodde i, så de måtte finne en ny måte å komme seg til skolen, altså de måtte ta Citybus, altså bybussen, til skolen nå, i stedet for å ta den skolebussen de pleide å ta. Jentene fikk heller ikke lov til å gå til skolen alene, rett og slett fordi at skolen lå 5 kilometer hjemmefra der hvor de bodde nå, og det var bare helt uaktuelt for moren. Dessverre hadde ikke Mary Louise penger til å betale for denne bussturen den ene uka det her var snakk om, og det var snakk om $20 de trengte. De måtte snakke med gudfaren sin, som bodde i det gamle nabolaget deres, og han var villig til å betale disse $20 det kostet, og jentene måtte da stikke til han for å hente disse pengene den 18. mars 1990. Denne dagen så spurte også Shantae om hun kanskje kunne bli med dem, men tvillingene hadde sagt nei til det her. Man antar jo at det er fordi at de kanskje ville ha litt alenetid, eller at de bare rett og slett ville være seg og gå en tur alene. Det er ikke klarert hvorfor, rett og slett for det er bare de to tvillingene som vet det. Jentene dro hjemmefra rundt klokka 3 på dagen denne søndagen, og fikk beskjed om at de skulle være hjemme igjen før middag samme dag. Da tvillingene kom frem til gudfaren, så fikk de ikke bare $20 og bare penger til bussen. De fikk også litt ekstra, sånn at de kunne kjøpe seg noe digg på vei hjem. Det er veien hjem som begynner å gjøre det her enda litt mer sketchy. Fordi på vei hjem så hadde tvillingene vært innom både kusina si og søsteren sin, som de visste at akkurat hadde blitt mor. Storesøsteren deres som de var innom sa at hun merket veldig, veldig fort at det var noe som ikke stemte. Rett og slett fordi at det var veldig spesielt i og med at de visste at hun akkurat hadde blitt mor, at de skulle spørre om hun ville gå med dem hjem. For det var det de gjorde med både kusina og søsteren. Tvillingene får nei fra både kusina og søsteren, og bestemmer seg nå for å gå til en lokal bensinstasjon for å bruke de ekstra pengene de fikk fra gudfaren. It was March 18th, 1990, when the sisters were last seen here at the Augusta Mart.
formerly named Pump and Shop Convenience Store off of MLK Boulevard. Kvinnen som ekspederte tvillingene sa at hun observerte de da de gikk ut av butikken, om det bevisst eller ubevisst, aner ikke, men hun gjorde i hvert fall det, og hun sa at hun bare så bort et lite øyeblikk, og da var de borte, da så hun de ikke lenger, selv om hun burde gjort det. Dette er den siste sikre observasjonen vi har av Danette og Jeanette Millbrook. Danette Millbrook ble sist observert i en hvit Mickey Mouse t-skjorte. Hun hadde også på seg hvite jeans og sorte sneakers, eller sorte sko. Jeanette Millbrook hadde på seg en blå crewneck genser over en hvit turtleneck genser. Hun hadde også på seg et beige skjørt og noen strømper og hvite sneakers. Begge jentene hadde hull i ørene, og de hadde krøllete hår til cirka skulderlengde, og de hadde også et arr på magen etter en operasjon som skjedde da de ble født. På generell basis blir jentene beskrevet som veldig lite bråkmakere. De finner liksom ikke på så mye tull, de er ofte sammen de to, og de er veldig sånn homebodies. De går liksom ikke ut av huset uten grunn. Man kan faktisk bare peke på en hendelse hvor jentene har vært innblandet i noe bråk, hvor de på en måte selv har gjort noe, og det var en hendelse på en bussholdeplass der jentene ble veldig hardt erta eller mobba, og de var kjempelei av det her, for det her hadde visst nok pågått over lengre tid. Så Danette Millbrook hadde da tatt saken i egne hender og tatt igjen på de som mobba de, mens Jeanette sto litt i bakgrunnen, og det var visst nok veldig karakteristisk for tvillingene. Og når jeg sier at det var karakteristisk, så mener jeg da at Danette var på en måte den som passet mer på Jeanette. Utover det har ingen av tvillingene noen historie med å være på en måte rebeller og lignende, så derfor virker det veldig, veldig usannsynlig at de har rømt selv. I tillegg var jentene veldig, veldig skoleflinke, pliktoppfyllende, og det var liksom ikke noe stress med dem. En ting som har vært å bite seg merke i, er at det aldri ble skrevet om denne forsvinningen i media en eneste gang. Ikke i aviser, og da mest sannsynlig ikke på TV heller. På den tiden her, så hadde Augusta Police Department faktisk over 70 forskjellige forsvinningssaker i måneden, men det er statistikk på det her. 95% av de sakene ble løst, og i de aller fleste av disse tilfellene så var det folk som selv hadde rømt. Det finnes flere tusenvis av forsvinningssaker i verden, og problemet er at blant de mange tusenvis forsvinningssakene så er det veldig sjeldent at det forekommer en forsvinning av tvillinger, så når det først forekommer så blir det mediedekning. Det er på en måte så enkelt som det, og det har man sett i alle tilfeller av sånne saker, nesten bortsett fra denne. I denne saken har politiet konsekvent valgt å se bort ifra nye spor og teorier og den typen ting. Ikke engang har de avhørt faren. Ikke engang avhørte de hun som ekspederte tvillingene på bensinstasjonen. De har ikke tatt avhør av noen naboer, ingen vitner, ingenting. I de aller, aller, aller fleste forsvinningssaker, uansett om det er tvillinger eller et enkelt individ, de fleste forsvinningssaker skjer av nær relasjon. For eksempel en forelder som ikke har vært til stede, eller en tante, en onkel, whatever. Allerede en time etter at jentene skulle vært hjemme, så begynte moren til tvillingene å lete etter dem, og ringte politiet rent umiddelbart, og fortalte at tvillingene hennes på 15 år var forsvunnet. Av politiet får hun beskjed om at hun dessverre må vente til jentene har vært borte i 24 timer, før de i det hele tatt kan melde de inn som savnet. Noe som er ganske sykt i seg selv, fordi de burde skrevet en rapport allerede da, bare sånn at de har det i systemet, og at det er lettere å ta det opp senere. Mary Louise er ikke hard å be, så hun venter da disse 24 timene, og ringer opp igjen med en gang, og får beskjed om at jentene mest sannsynlig har rømt selv. Statistikk fra 2018 viser at i ca. 25 000 forsvinningssaker i USA, så er det faktisk mindre enn 1% av forsvinningssakene som har skjedd av noen, at noen har kidnappet de som ikke er i relasjon med de forsvunnede da. I de fleste tilfeller så blir også den forsvunnede personen funnet igjen ganske fort, rett og slett fordi det statistisk sett er flest folk som bare rømmer selv, og derfor tar det ikke så lang tid før de blir funnet igjen. Dette er jo som sagt statistikk fra 2018, så hvor relevant det er til 1990, det er jeg usikker på. Men moren til tvillingene trodde ikke ett sekund på at de hadde forsvunnet selv, altså at de hadde stukket av selv. På generell basis så tror jeg virkelig at den statistikken stemmer. Det er nok tatt utgangspunkt i forsvinningssaker fra da helt tilbake til 1990 også, men jeg tror ikke nødvendigvis at bare fordi vi har den statistikken at det er usannsynlig at det ikke har skjedd her. På forklaring fra Mary Louise Sturgis så er vi blitt forklart gjennom en dokumentar at på den tiden så var det et veldig tydelig raseskille, og det gjorde også at så fort noen av deres hudfarge ble borte, var kriminelle eller ja, hvis de forsvant så var de rømlinger, og hvis de var anklaget for noe kriminelt så ble de dømt uansett om de hadde gjort det eller ikke nesten. Rasistisk forhold til det i politiet også. Så politiet på den tiden var dominert av kun hvite menn, og det var rett og slett rasisme innen
for lovsystemet på den tiden, og det er det på en måte ikke å legge skjul på. Hun mener også at dette er bakgrunnen for at politiet ikke ønsket å etterforske saken videre, som jeg ikke ser på som usannsynlig i det hele tatt. På et tidspunkt så ble også jentene 17 år gamle, og dette ga politiet et loophole, eller et smutthull, ut av en annen verden, rett og slett. Fordi i staten Georgia så er det ikke ulovlig å stikke av når du har fylt 17 år gammel, som jeg virkelig ikke skjønner logikken i det hele tatt. Som det her henger sammen, så er det visst nok det at du ikke kan tvinge noen til å komme hjem etter de har fylt 17 år i staten Georgia, fordi de da er kategorisert voksne eller hva enn. Men likevel så er denne saken kategorisert som en ungdomsforsyning, så jeg skjønner liksom ikke helt tanken der. Og det er på en måte til tross for at jentene ble 17 to år etter de forsvant, så de hadde på en måte 2 år på seg til å finne disse tvillingene, og det er bare helt sinnssykt, og jeg blir oppgitt over liksom tankegangen til politiet på den tida der. Så som du sikkert skjønner, så startet politiet aldri noe etterforskning i den saken her, og faktisk ble den lukka allerede i 1991, under et år etter at tvillingene forsvant. Ikke nok med det, men de originale saksdokumentene fra denne saken her er også forsvunnet på en eller annen måte. Heldigvis så er det skrevet nye dokumenter i da 2013, men problemet er at det er akkurat samme informasjon som det var i 1990, og alle skrivefeilene jeg nevnte innledningsvis, de var også med i disse rapportene. På grunn av det her så var det kun privatpersoner og folk som var helt utenforstående som kom opp med teorier og som egentlig drev med egen etterforskning. En saksbehandler i politiet som spesifikt jobbet med ungdomsforsyninger hadde plutselig sagt til en medoffiser at jentene de var blitt funnet, og derfor kunne de ta de av databasen for forsvunnede og savnede barn. De neste 23 årene bruker Mary Louise Sturgis og også Shantae Sturgis tiden sin på og lete etter jentene, og de driver i bunn og grunn egen etterforskning, som jeg sa. Det var ikke før i 2013 at den saken her ble gjenåpnet, og det var rett og slett fordi at familien endelig fikk kontakt med den nye sheriffen i byen, som ga familien nytt håp, rett og slett. Den nye sheriffen, han liker vi, for han sa rett ut i media at han mente at det var begått en forferdelig urettferdighet de siste 20 årene innenfor denne saken. Det her åpnet jo naturligvis for mer engasjement i saken, og i 2017 så besøkte sheriffen familien for å samle DNA-bevis, slik at de har lettere for å skaffe seg en DNA-profil, rett og slett. I 2017 kom en banebrytende podcast, nemlig The Fall Line, som jeg anbefaler dere alle sammen å høre. Denne podcasten tar for seg Millbrook-saken i første sesong i 5 episoder. Over de siste årene så har det kommet flere podcaster om Millbrook-saken, blant annet My Favorite Murder har snakket om denne saken her, men det er absolutt The Fall Line som har fått mest oppmerksomhet, og det er ikke uten grunn. Programlederen Laura Norton har nemlig vært i kontakt med familien Millbrook og flere involverte i saken, da blant annet noen av de mistenkte som jeg kommer tilbake igjen til. Og etter at den podcasten her ble utgitt, så ville også medieselskapet Oxygen lage en dokumentar om saken for å skape enda mer bevissthet rundt saken. Og i den dokumentaren her, så er også Laura Norton med og forklarer saken. Hun har jo da andrehåndsinformasjon fra de pårørende, så dermed er jo det her mye mer troverdig, og det er derfor jeg også har brukt det her mye som en kilde. Dessverre får ikke vi i Norge sett den fulle dokumentaren, men podcasten inneholder cirka samme informasjon, så jeg kommer til å linke den i infoboksen. Det tok veldig lang tid før det kom inn noen mistenkte i denne saken, men en av de desidert hovedmistenkte på folkemunnet er den veldig mye omtalte Joseph Patrick Washington. Han var generelt veldig aktiv i jentenes nabolag, samt en by som heter Aiken, som ligger rett i nærheten av Augusta. Joseph ble faktisk tiltalt for drapet på Marilyn Denise Kelly, og mistenkt for drapet på Loretta Dukes. Men Joseph, han døde faktisk i 1999, før han i det hele tatt rakk å være en del av rettssaken. I 1995, da 4 år før han døde, så hadde han også 17 påfølgende dommer på seg for diverse overgrep, forsvinninger, altså bortføringer, og den typen kriminalitet. Dette var da kriminalsaker og seksuelle overgrep på 5 forskjellige kvinner, hvor 3 av de overlevde. Mye av grunnen til at Joseph Patrick Washington ble en av de hovedmistenkte i saken, er rett og slett på grunn av mønstret han hadde i de tidligere kriminelle handlingene han hadde utført, gikk etter kun unge jenter, og veldig mange av hans kriminelle handlinger foregikk på starten av 90-tallet, og da selvfølgelig også i Augusta og Aiken. Veldig mange så ikke på det her som en tilfeldighet i det hele tatt. Likevel så fokuserte ikke politiet noe ytterligere på i det hele tatt
avhøre fyren og spørre hva han visste. Det krever ingenting å gjøre akkurat det, og derfor så er det så sykt rart, fordi de har på en måte så mange tråder de kan gå etter, men de velger konsekvent å ikke gjøre det. Nå kommer vi inn på noe veldig, veldig, veldig spennende, nemlig faren til tvillingene. John Millbrook ble faktisk arrestert sammen med noen kompiser av seg for et drap, og at han, altså John Millbrook, hadde gjemt kroppen og kastet den i den elva som går gjennom Augusta. De to kompisene han ble arrestert sammen med var nemlig Ernest Vaughn og Reggie Cummings. Her kommer det som er litt komplisert, fordi Ernest Vaughn, han kjente faktisk Joseph Patrick Washington, så dette var et veldig lite miljø hvor alle kjente alle. For denne handlingen så fikk faktisk John Millbrook kun noen år i fengsel, mens Ernest og Reggie, de sitter fremdeles inne. Greia her er at det kan helt fint ha vært for at John kun dumpa kroppen et annet sted, men det kan også være fordi at Ernest og Reggie kan ha begått noen andre kriminelle handlinger, at de har kommet på toppen igjen på en måte. De som produserte eller produserer The Fault Line podcasten har faktisk vært i kontakt med både Ernest og Reggie, fordi de har skrevet brev med dem når de har vært i fengsel. Og det er rett og slett bare fordi at de visste at de hadde en kobling til John Millbrook, og de ville vite hva de visste egentlig om tvillingene, om saken generelt og alt rundt da. I et brev de fikk av Ernest Vance, så hadde han skrevet at han kanskje skulle bli prøveløslatt nå, og hva om han kanskje fortalte de hvor de kunne finne tvillingene. Programlederen i podcasten forteller videre at det eneste riktige å gjøre var å levere det brevet her til myndighetene, og anbefale de å gå videre på saken. Til dags dato så vet vi ikke om myndighetene har gjort noe med det. Antakeligvis ikke, men forhåpentligvis så har de i hvert fall avhørt fyren. Jeg tenkte jeg skulle ta og si et par teorier, så det kanskje er litt lettere for dere å pinpointe hva du tror om saken. Og på et tidspunkt så gikk det et rykte om at enten en eller begge tvillingene hadde blitt gravide, og at de nå måtte rømme hjemmefra, rett og slett fordi at de ikke kunne leve med det. Problemet her er at jentene, de var veldig sjeldent ut av huset, annet enn skole, eller hvis de absolutt måtte på kjøpsenteret eller lignende. Og i tillegg så fikk de ikke lov til å ha besøk med mindre moren var hjemme, så moren hadde hilst på alle de hadde besøk av, så det var veldig, veldig usannsynlig. Det oppstod også en teori om at tvillingene, de hadde rett og slett blitt tatt hjemmefra og inn på et barnehjem, og deretter blitt adoptert videre. Men jeg tenker sånn, nå som den saken her har blitt ganske stor da i USA, og det er laget dokumentar, podcast og alt mulig om det her, så burde jo eventuelt de som har adoptert de komme frem og si det. Men det her er veldig usannsynlig, rett og slett fordi de hadde sykt mange andre søsken, og hvis de for eksempel ble tatt fordi at moren ikke kunne ta vare på dem, så hadde alle barna blitt tatt, mest sannsynlig. Det er jo en teori som man tenker at politiet kunne ha brukt som en unnskyldning for å ikke gå videre i etterforskningen, og det er på en måte kjennetegnet på veldig mange av teoriene de kommer med. Enda en teori her, som kanskje er den mest sannsynlige, er at tvillingene har sittet på med noen fra bensinstasjonen. Veldig mange mener jo at da kan det ha vært en fremmed person. Familien til tvillingene ser litt borti fra den teorien, selv om de på en måte må være litt åpne for det også. De mener at tvillingene, de hadde aldri sittet på med noen fremmede, så det her må eventuelt ha vært noen de kjenner, og det igjen støttes egentlig fra begge sider. En forsvinning kan ha skjedd uansett. Dere husker statistikken jeg nevnte, så er det jo det at de fleste forsvinninger skjer av noen i nær relasjon eller litt lenger ut relasjon. Så hvis det er en forsvinning der, så kan det fint være helt mulig. På den andre siden, så kan det hende at jentene er blitt tvunget inn i en bil med en fremmed, og da gjør det helt mening at de er borte. Men så er det også sånn at ingen av de etterforskerne som faktisk startet på saken, har sagt at de noensinne har sett jentene på en måte observert i noe sted etter at de forsvant. Det forsterker jo også teorien om at politiet bare kommer med unnskyldninger for å ikke etterforske saken, fordi nå har det på en måte gått så lang tid at hvis de skal begynne nå, så tar det kjempelang tid, og de må på en måte starte fra scratch. Politiet har i hvert fall ikke gjort en god nok jobb fra starten i det hele tatt, og jeg synes det er veldig synd. Det finnes nok enda flere detaljer der ute, og enda flere teorier å gå etter, men jeg har lyst til at dere skal tenke litt selv. Dessverre står den saken her fremdeles som uløst. Men produsentene i The Fault Line podcasten har vært behjelpelige med å skaffe et sånt billboard, en billboard-tavle, med informasjon om en finnerlønn, eller en sånn belønning for den personen som kan komme med informasjon som løser saken. Da. Jeg håper virkelig, virkelig at du fant den saken her interessant, og hvis du gjorde det, så må du huske å gi den en tommel opp. Husk også å abonnere på kanalen min. Vi er snart 100.000, dere. Og jeg skal finne på noe helt sjukt å gjøre når jeg når 100.000. Mark my words. Uansett så håper jeg at du fant videoen interessant, og at du har en kjempefin helg. Du og jeg, vi snakkes veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!